Hallo, og velkommen til en forhåpentligvis litt kort video. De siste videoene jeg har laget har blitt så lang at det tar så lang tid å redigere dem, at det begynner å bli litt tullet. Men det er så. Jeg har begynt med noe som heter Combine Board. Jeg begynte med det før i måned. Nei, i september. August. Og det går ut på at man skal planlegge 3 måneder i slengen. Så nå så er vi liksom i Q4 da. Det er de 3 siste månedene til året. Så jeg må ta og resette boarden min. Dere skal få se den. Hva jeg har fullført, hva jeg ikke har fullført. Og hva i alle dager jeg skal gjøre de neste 3 månedene. Jeg har de siste dagene vært litt stresset. Jeg tror det er fordi at jeg har fri, og jeg føler at det er så mye jeg egentlig skulle ha gjort. Men så har jeg også lyst til å slappe av. så kanskje det her gjør at jeg liksom stresser ned litt. Det blir sånn som de videoene jeg hadde i fjor, som var liksom prosjektstress ned. Hva kan jeg gjøre sånn at jeg ikke stresser så jævla mye? Men ja, vi skal planlegge for de neste 3 månedene. Håper det er interessant. Sånn her ser det ut da. De er ganske små, dere tavlene. Så det her er ting jeg skal gjøre. Her er ting jeg holder på med. Og her er ting jeg har gjort. Og det ser veldig fint ut. Det er ganske mye jeg har gjort. Og så er det noen ting jeg ikke har kommet i mål med. Det som irriterer meg mest er egentlig YouTube-videoene. Jeg ikke har ordnet. Den kommer ut snart da, men den også. Men sånn er det noen gang. Man kan ikke gjøre alt. Dessuten, det her er min første gang med å prøve å lage et såpass en sånn her ting. Så jeg vil si at jeg skal være ganske fornøyd med at jeg har klart å fullføre alle dem der. Og det er ikke så mange igjen. Så ja, jeg skal rydde av den. Det er en liten bunke av fullført. Jeg tenker jeg skal putte den oppi der. Så jeg kan se på dem senere. Bare for å ha en... Da ser jeg i alle fall at jeg har gjort noe. Så ja, spørsmålet er... den jobber jeg gjerne med. Den kommer til å skje i morgen. Les 20 bøker. Jeg er på bok nummer 18 nå, så er det ganske nært. Jeg tror den hiver vi. Den må jeg forandre på. Jeg har litt dårlig samvittighet for de videoene jeg ikke har laget da. Så det kan hende jeg setter opp noe ekstra. Rydde garasje, greit å gjøre. Freebie-karakterer har jeg lyst til å gjøre. Jeg vet ikke hvor jeg skal sette dem han akkurat nå, men... Jeg setter dem bare der. Så jeg har... ulike farger for de ulike tingene jeg holder på med. Og det har også litt gått opp for meg at jeg har litt for mye ting jeg holder på med. Så ja, grønn. Eller liksom personlig, privatliv, ja, sånne der type ting. Blå er Tussehaugen for fattighjelp. Gul er gaming. Og lilla er forfatterstyret mitt. Så jeg har nedi her post-it-lappa. Nå har jeg allerede glemt hvilken farge jeg bruker. gul, lilla... grønn. Blå? Hvor er blå hen? Aha, vi fant blå. Se der. De er ganske store, men det er fine farger på dem. Så jeg tenker jeg skal kutte dem i 2. Og kanskje gjøre dem mindre, fordi jeg fant ut at de her lappene, de er litt for store. Kanskje noen skal være litt større enn de her.
sånn at de viktigste tingene, altså videoer, blogginnlegg, sånn der type ting kanskje er halvparten av denne størrelsen, også dem som er litt mindre viktige kanskje på størrelsen med denne i stedet, for å liksom vise litt frem hva som er viktig og ikke. Og måten jeg finner ut hva jeg skal gjøre er at jeg har tre Trello. Alle sammen har mål for året. Så det er veldig greit å se gjennom, liksom, ok, hva kan jeg gjøre? Er det noe jeg kan kutte ut? Er det noe som er viktigere enn andre ting? Og så videre og videre. Og det er vel det jeg begynner å gjøre nå. Jeg fant ut at det skal være 24 adventsvideoer, så da har jeg tatt sånn her. Det er litt vanskelig å få til å vise. Ja, sånn små lapper i alle fall, som man vanligvis bruker i bøker. Og så har jeg skrevet med, skal vi se, tre post-it-lapper med de ulike tingene. Jeg skal skrive litt større. Så det her er for Tussehaugen, forfatter og privat, og gaming-greia. Yay! Så da må jeg bare få dem over på de her. Det blir litt svinn til det her. Det her er sånn jeg har kløpt av. Men jeg kan bruke det til scrapbooking, bokmerker, sånne ting. Går fint. Her. jeg vet ikke om tavla jeg har gjort det kanskje litt for lite, eller om jeg enda gjør lappene for stor. Men sånn ble det senest ut. Her er det jeg holder på med. Jeg har juksa litt. Jeg har ikke begynt på undertekster nå, men vi sier at jeg holder på med det. Fordi at det er en av første prioritetene mine. Fordi at den har hengt der såpass lenge. Så etter hvert som jeg liksom gjør visse ting, så kan jeg putte dem som henger på siden her da. Det andre her er adventskalender. Det er 6 lapper i hver haug. Og grunnen til at jeg har gjort det sånn er fordi at vel, en adventskalender er på 24 episoder. Og det har tatt alt for stor plass her og skulle ha hatt sånne her lapper til 24 episoder. Pluss det har støkket ut ganske brukbart. Jeg er litt redd for at noen av de her kanskje kan begynne å falle ned etter hvert. Men det er noe så. Ja. Yoga står for yoga challenge. Jeg tror jeg skal prøve å gjøre det samtidig som NaNoWriMo. Kanskje en dårlig idé, men vi får se. Så ja, jeg har ikke puttet på sosiale medier på den her. Det skulle jeg kanskje gjort. Men med tanke på hvor liten plass jeg har, så orker jeg ikke. Men vi er klar for de neste 3 månedene. Det blir bra, håper jeg. Så, jeg vet ikke, takk for at dere så på denne videoen. Hvordan planlegger dere? Gjør dere det noe sånn her? Bruker dere kanskje Trello eller en planleggingsbok? Eller tar dere det bare på feelingen? Fortell meg gjerne i kommentarfeltet. Og husk å like denne videoen hvis du likte den, og ikke likte den hvis du ikke likte den. Ha det bra.